Do you eat no Yeah, I don't. What about Poos now? Hey Lulu! Skogen. Nei, skogen. Skogen. Du er på tur, eller? I skogen? Ja, jeg har med meg mat. Ok. Finne skatter. Må vi over broen og finne skatter? Ja, vi må finne noen skatter på veien. Ja, det må vi. Ja, for vi har... Vi må geocache litt. Mamma! Hva er dette for noe da? Er det en indianer? Denne! Oi, skal du ta på denne? Oi. Og så har han øyne og munn. Jeg tror ikke det er for noe. Nei, nå får ikke det. Hei! Sitter du oppe der? Familien av. Så må vi finne det inne her. Finner ikke dere skatten? Han er full! Han er full! Han er full! Wow. Bytte denne ut hvis du vil. Men nå er du vel oppi der. Nå er vi utenfor Alfa-vei. Vær så god. Sist var her, Marielle. Da var det sommer. Husker du, Elise? Da var vi ute på Mathieu. Ja. Husker du det? Ja. Og da gikk vi inn der. Det gikk vi inn der også. Da har mamma kjørt oss hjem. Vent, Elise. Det gikk fint. Takk skal du ha.